Hei og hopp. Da har vi, eller jeg, kjørt av gårde og lett etter noen flere vann å fiske her. Og nå har jeg kommet fram til det vannet som dere ser her borte. Det er ikke så innmari stort, men jeg har allerede fiskekort i det, for det er et vann lengre borte som jeg har fisket i tidligere. Det her er gøy. Små vann, og så er det gjedde vi skal fiske etter da. Så får bare bære kajaken bort. Det var stengt i veien der borte. Jeg tror det er en gammel hovedvei av noe slag, men det er ikke ennå lenger. Så nå var det stengt, så da må jeg parkere her, og så bære kajaken bort. Men først så tenkte jeg at jeg skulle montere en sånn en. Gooseneck, sånn det heter. GoPro Gooseneck. For at når jeg sitter i kajaken her da, så kan jeg montere den. Skal vi se. Så kan jeg montere den her, så den blir stående opp sånn. Så det er planen nå, montere den. Og så bære kajaken bort, og så prøver vi å fiske gjedde da. Jeg gleder meg. Sånn, da har vi kommet oss, hentet alt av tinga, og kommet oss fram til der det er greiest å sjøsette kajaken. Jeg har hevet alt oppi, det som skal oppi. Vi ser om vi kan klare å komme oss ut der. Det er sikkert litt rigg, for det går sikkert på grunn. Men vi får teste. Skal vi se her da, hvordan vi kan klare å komme oss oppi her uten å bli klassvåte. Ja, da er jeg i hvert fall oppi. Så da er det bare å dunke og jogge. Der. Og vi løser. Vi prøver å få med oss den fiskestangen også, som henger bak på slep der. Da er vi i gang. Og vi er på plass. Det er greit med vinden her i hvert fall. Så var jo egentlig planen at jeg skulle feste et kamera til der sånn, så dere ser jeg har satt de tre borrelåsene. Grunnen til at jeg satt de borrelåsene var fordi at klistret på til GoPro'en var så gammelt at det funket ikke lenger. Og borrelåsene på de her er for svake, eller det blir for mye vekt på GoPro'en til at vi kan sette på den gusnekken, så det vil bare falle av. Så vi må finne ut noe annet til en annen gang. Nå, mine damer og herrer. Jeg prøver det første kastet inn mot land. Sånn. Fester den der. Så prøver vi. Der var det faktisk, det må ha vært en liten abbor eller noe. Det er veldig, veldig bra første kast. Det er ikke dårlig da, det håper jeg. Napp på første kastet. Det var nok en abbor som var for liten på denne kroken her. Det kan jo være helt... Man kan jo faktisk ha ganske store fisker i vannet her, hvis det er et vann som sjeldent blir fisket i. Det er i hvert fall mye som skjer på ekkoloddet, ser jeg. Jeg tror vi fikk tak i noe, ja. Der har vi noe, ja. Det er en gjedde. Er det ikke det? Det må det være. Det er det. Den er fin, ass. Mister han nå.
Men oppi med det. Der har vi nøtte. Yes. Yes, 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 yes. Nice. Ligger der og chiller litt. Nå fikk jeg veien. Og det var en 3 kilos. Nå tenker jeg at vi slipper den ut. Fin gjedde. Oi, ja. Jeg slapp inn. Ok. Da pakker jeg sammen saken din. En gjedde fikk vi på nesten 3,5 kilo. Og det er ikke dårlig det når egentlig bare skulle ha gått for å eller kjøre og se etter vannet da. Så da vet vi at det vannet her funker. Så snakkes vi neste gang. Peace.